Med et mål om at Helse Nord skal være trygt og sikkert for alle, så skal vi som helsepersonell være trygg når vi møter pasienter med ulike kulturer, og pasientene skal føle seg trygg, sett, forstått med helsetjenesten. Neste foredrag det handler om samisk språk og kulturkompetanse, og hva Helse Nord gjør for å øke kunnskap og kompetanse på akkurat dette. Og Tone Kristin Kjær er lulesame, oppvokst i Tysfjord. I dag så jobber hun som spesialrådgiver i Helse Nord og har spesialisthelsetjeneste for den samiske befolkning som sitt ansvarsområde. Vær så god, Tone Kristin Kjær. Tusen takk, og takk for at jeg får lov å komme og snakke om et sånn viktig tema. Når man tenker på hva slags konferanse dette er, så er det særdeles viktig. Dette er virkelig pasientsikkerhet. Så tusen takk for at dere velger også å belyse det nå. Takk. I dag så er jeg blitt hentet inn for at jeg skal snakke om samisk språk og kulturkompetanse i spesialisthelsetjenesten. Og hva Helse Nord har gjort i forhold til det. Skulle egentlig ha hatt et helt kurs og en halv dag i forhold til kulturforståelse, men det er ikke det jeg skal gjøre i dag. I 2020 så hadde Helse Nord, i samarbeid med de andre regionale foretakene i landet, Sametinget og, samiske fag- og forskningsmiljø, de hadde utarbeidet en strategi som heter spesialisthelsetjenester til den samiske befolkningen. Denne strategien ble utarbeidet på grunn av at Helse Nord fikk i oppdrag fra Helse- og omsorgsdepartementet om å utvikle spesialisthelsetjenester til den samiske befolkningen. Det er ikke bare å gå i gang med et sånt oppdrag. For hva skal man gjøre? Men det ble utarbeidet en strategi. Det bildet her dere ser nå, det er hovedsiden til strategien. Den står på sørsamisk, fordi at det er oversatt til alle samiske språk. De tre offisielle, men vi har flere samiske språk enn tre. Denne strategien ble behandlet i alle de regionale helseforetakene, i Sametinget og også i Helse Nord. Men Helse Nord de gjorde noe annet. Der konkluderte våre styre med at det kreves en betydelig kompetansehevning i spesialisthelsetjenesten for å sikre at samiske pasienter får et tilfredsstillende tilbud. Tenk å fatte et sånt vedtak. Jeg tror aldri jeg har vært mer stolt enn akkurat den dagen da styret vedtok dette. For når man tør å si det her er vi ikke gode nok på, dette kan vi ikke nok om, dette må vi gjøre noe med. Det er da vi faktisk kan begynne å utvikle en tjeneste. Og det er det vi har holdt på med de siste årene. Dette er et bilde. Jeg er veldig glad i bilder og bruker bilder. Dette er et bilde av Sametingets president og styreleder i Helse Nord. De har akkurat underskrevet en samarbeidsavtale mellom Helse Nord RHF og Sametinget, med ett formål. Det er å sikre en likeverdig helsetjeneste til den samiske befolkningen. Dette er en viktig avtale som gjør at vi har en nær kontakt med Sametinget, og diskutere veldig mye med dem hvordan vi skal gå videre. Og jeg tror at det har gitt begge parter en god innsikt i forhold til hva slags tiltak vi bør sette i gang. Så var det sånn at vi hadde jo utarbeidet denne strategien i 2020. Vi hadde et styre som torde å si at vi var faktisk ikke gode nok. Så måtte vi jo gå videre. Vi valgte i Helse Nord å utarbeide en regional rapport som heter Spesialisthelsetjenester til den samiske befolkningen. Vi er fremdeles i planperioden, for denne rapporten varer fra 2022 til 2026. Denne rapporten har ikke vi i administrasjonen i Helse Nord satt og utarbeidet alene. Alle helseforetakene, altså hele familien i Helse Nord, har vært med å utarbeide en rapport. Vi har utarbeidet og sett på hva vi trenger, og vi har utarbeidet tiltaksplaner for hvert enkelt helseforetak. Rapporten er felles, men tiltaksplanene er hver enkelt sitt.
Finnmarkssykehuset, UNN, Nordlandssykehuset, Helgelandssykehuset og Sykehusapotek Nord og RHF har utarbeidet sin egen tiltaksplan. Og tiltaksplanen, den skal være med på å øke kunnskapen om samisk språk, kultur og historie. Og det er kjempeviktig. Det å øke kompetanse om ikke bare språket og kultur, men også historien, den er utrolig viktig, og spesielt for helsa, og spesielt for oss som jobber der ute. Med tanke på Sannhets- og forsoningskommisjonens rapport som kom i fjor, det er en viktig rapport, og også vi her i Helse Nord har et ansvar for å følge denne opp. En av pilarene i den rapporten som Sannhets- og forsoningskommisjonen kom med, var det å øke kunnskap og kompetanse. Derfor er jeg faktisk veldig glad for at vi har startet med en sånn her jobb i Helse Nord. Og jeg er glad for at alle helseforetakene er med på denne jobben. Først vil jeg kommentere de her bildene. Dette er Helgelandssykehuset sine bilder. Det er Teams-bakgrunn. To flotte bilder som signaliserer det sørsamiske og sørsamisk håndverk. De har valgt å kjøpe inn bilder som de kan bruke som Teams-bakgrunn. Koster kanskje ikke så mye penger å gjøre det, men for en symbolverdi. Tenk å sitte i møte med Helgelandssykehuset og se at de har en sørsamisk bakgrunn. Jeg tenker, da bygger man allerede tillit. Det er så lite som skal til i forhold til å gjøre sånne her små ting, og ha så enormt betydning. Men hvorfor er vi så opptatt av språk- og kulturkompetanse i Helse Nord? Hva er det som gjør at vi er så opptatt ut av det? Jo, det er faktisk sånn at Helse Nord, vi har faktisk et særskilt ansvar for hele den samiske befolkningen. Det er et ansvar vi er bevisst, og det er et ansvar vi tar. Men vi har langt igjen for at vi når målet til å gi en likeverdig helsetjeneste. Og vi bistår også de andre regionale helseforetakene i hele landet. Og når jeg snakker om likeverdige helsetjenester, så betyr det ikke likeverdig likt. For gir vi en lik helsetjeneste til alle, så blir det ikke likeverdig. Likeverdig, det handler om å tilpasse ut ifra til hvilken pasientgruppe man gir en tjeneste til. Og det vet vi som jobber i spesialisthelsetjenesten, at vi kan ikke gi samme tilbudet på de forskjellige avdelingene. Og vi snakker om språk, vi snakker om kultur. Språk er på et vis utrolig vanskelig, for klarer vi ikke å kommunisere. Men vi hører også språk. Vi hører, hvis man får inn en samisk pasient som snakker samisk, så hører man at her vil vi slite med kommunikasjon. De samiske pasientene har jo en del rettigheter i henhold til språk. Og tolk et minstekrav, som vi er faktisk lovpålagt der ute i spesialisthelsetjenesten å gi. Men når det gjelder tolk, og når vi har behov for tolk, så er det ikke pasienten som trenger tolk. Det er vi som jobber der ute som trenger denne tolken. Men det kan også, det her med kunnskap og kompetanse kan også gjøre at det går feil, også når vi bestiller tolk som et minimumskrav. I en avdeling i Helse Nord, så fikk de inn en samisk pasient. Denne pasienten kunne ikke kommunisere på norsk. Denne avdelingen gjorde alt etter boka. Skjønte det at her er det vi som trenger tolk, ikke pasienten. Her er det vi som må gjøre noe med det. Gjør akkurat som de er blitt opplært til, og hvis man går i Dokkmakk og ser hvordan bestiller man tolk. Og bestilte tolk. Men i dette møtet med tolken og pasienten, så feiler man allikevel. Og hvorfor feiler man? Man hadde jo gjort det etter boka. Jo, fordi at man hadde ikke kunnskap nok. For det som skjedde, det var at man fikk en tolk som pratet en annen type samisk.
enn det pasienten gjorde. Dermed så ble ikke dette et godt møte mellom behandler og pasient. Og det handlet om at man hadde ikke kunnskap om at det finnes flere enn ett samisk språk. Og det er en elementær ting man er nødt å sjekke opp. Og det handler om kunnskapen, og det er den kunnskapen vi nå skal være med og gi ut til avdelingen. Og kultur, det har jo betydning for så utrolig mye. Synlig symbolikk, sånn som Helgelandssykehuset, som bruker det på sine teamsbakgrunner, kunst på veggene. Tenk å komme inn i et venterom og være en pasient som er kjempenervøs, og se kanskje at det ligger en samisk avis der, eller at det henger samisk kunst på veggen. Da har du allerede begynt å bygge tillit for dette møtet som du skal ha med din behandler. For faktisk så sitter du der og tenker, vet du, jeg finnes jo. Jeg finnes jo. Det er tillitsbyggende, spør du meg. Så kultur er jo, det handler om kommunikasjon. Og det er lett når man ser kulturelle ting. Det er lett når man ser om noen bærer kofta. Eller sånn som jeg i dag bærer sjal. I dag har jeg lyst til å symbolisere hvem jeg er. Men det er ikke sikkert at jeg hadde stått her og snakket. Jeg hadde ikke trengt å ha noen samiske markører. Og det hadde jo gjort at kanskje folk ikke hadde sett hvem jeg er. Jeg pratet godt norsk også. Men det er ikke dermed sagt at vi ikke kan få en kommunikasjonssvikt. Og det er når de kulturelle forskjellene dukker opp, at det ofte blir vanskelig. For kulturelle forskjeller, det finner man primært i holdninger, verdier og hvordan man tenker. Og det er da vi som jobber der ute, det er der vi kan trå feil. For det handler jo rett og slett om at man klarer ikke å se de verdiene. At man kanskje har ikke det samme verdisettet. Kanskje tenkte man annerledes. Og det var det som jeg sa i tidligere. Det her med kulturkompetanse er viktig. Jeg skulle gjerne ha holdt en sånn for dere. Men i dag er ikke dagen for det. For i dag er det dagen å fortelle hvor flink dere faktisk er der ute. Og denne rapporten som jeg snakket så mye om, den er ikke bare blitt et papir. Det er ikke en rapport med mange fine bilder og mange fine tiltak. I 2022 var rapporten ferdig. Og det er ikke bare fine ord. For saken er det at hvert helseforetak, alle vi i Helse Nord har begynt å implementere tiltakene. Vi har igangsatt tiltak. Vi har igangsatt mange tiltak. Dette er et bilde fra Nordlandssykehuset i forrige uke, 6. februar, samenes nasjonaldag. Tenk å komme på Nordlandssykehuset og bli servert bålkaffe før du går inn. Det er et tydelig symbolikk på at vi vet at det er nasjonaldagen. Vi ønsker å markere den. Du går inn, du får servert kake. Det er lunsjkonserter rundt omkring, ikke bare i sentrum av Nordlandssykehuset, men på alle lokalisasjoner, også i Lofoten og Vesterålen. Tenk at Nordlandssykehuset tar et sånt ansvar og gjør de her tingene. Det er å hedre den samiske befolkningen og vise dere er viktig for oss. Men det er ikke bare Nordlandssykehuset som gjør det. Alle helseforetakene markerer samenes nasjonaldag, men også en samisk språkuke som er i oktober. Og det er fint å se hvor mye som gjøres der ute. Alle helseforetakene de har fått samiske symbol gjennom kunst, skilting og andre typer symbolikk. Hos oss på ROF så står det samiske flagget overalt, og vi har skilter på 4 språk. Vi har altså skilter på norsk, sørsamisk, nordsamisk og lulesamisk. Jeg sa det i forhold til å markere nasjonaldagen, så det trenger jeg ikke å si noe mer om. Det har vært avholdt fagdager i alle helseforetak. Og det er fint å se, for det her med kunnskapen, den kommer kun
med at man deler kunnskap. Vi har også en samisk tolketjeneste i Helse Nord. Den ligger under Finnmarkssykehuset, Sami Klinikka. De gir et tilbud til hele Helse Nord, men per i dag så gir de kun et tilbud på nordsamisk. Men de har i samarbeid med Universitetssykehuset, altså UNN, opprettet en fast stilling på UNN som er en fysisk tilstede tolk. For det er vel ingen plass der man har mer pasienter, og det kommer flere samiske pasienter innom enn UNN. Og det er flott å kunne ha noen der. Som sagt så har det vært nasjonaldagen og samisk uke, og sånn kan det se ut når man sprenger fra arrangement til arrangement. Dette er hjemme hos meg, og det bruker å se sånn ut når det skjer mye. Det som også er flott, det er at flere helseforetak de har opprettet egne kompetansegrupper internt for å følge opp denne tiltaksplanen. Og det som er så bra med denne kompetansegruppen, de blir jo også en bærer av dette. For det vi i stort sett holder på med, det er holdningsskapenes arbeid. Og når man jobber i sånne her kompetansegrupper internt i helseforetakene, så sprer man ut kunnskap og kompetanse. Og sprer det videre. Det er som når man kaster en stein i vannet, så går bare ringene videre og videre. Det er utarbeidet informasjonsbrosjyrer. Vi har begynt å gi kulturkompetanse til flere faggrupper. Helgelandssykehuset de har ansatt og opprettet en egen stilling som samisk koordinator. Det er også utrolig, da vet du hvem du skal forholde deg til. Og Nordlandssykehuset har påbegynt jobben med å oversette til lulesamisk. Jeg har tatt bare med noen få av disse tiltakene som vi allerede har igangsatt. Fordi det er skjedd mye, mye. Det skjer veldig mye bra ute i våres helseforetak. Jeg er utrolig stolt. Jeg har jobbet med samiske helsetjenester i hele min karriere. Det er ingenting jeg brenner mer for. Og det er ingenting jeg synes er mer artig. Og det å jobbe ute i hele denne Helse Nord-familien for å fremme likeverdige helsetjenester, det må jeg bare si takk for at jeg får lov til å gjøre. Finnmarkssykehuset, de har noe som er utrolig unikt. De har noe som heter Sami Klinikka. Det er ingen andre som har dette tilbudet i Helse Nord. Det er ingen som har dette tilbudet i Norge. Ingen har dette tilbudet i Skandinavia. Det er faktisk ingen andre som kan gi et sånt tilbud som Sami Klinikka gjør. For dette er det eneste tilbudet som er rettet mot den samiske befolkningen. De kan gi et tilbud innenfor somatikk, psykisk helsevern og rus. Mange har sikkert hørt om SANGS, som er en nasjonal kompetansetjeneste, som er en del av Sami Klinikka. Samisk tolketjeneste ligger også under her. Dette er unikt. Det er ikke sånn at alle skal reise til Sami Klinikka. Det er langt i dette landet for å få en tjeneste. Men de sitter på en unik kompetanse som de kan dele med oss andre i Helse Nord. De er så unike at de har pasienter og kontor i hele landet. Og Finnmarkssykehuset har inngått samarbeidsavtale med Finland og Sverige. Så de har også tjenester over grensen. Så jeg vil bare si en ting. Har man et behov for å øke kunnskap og kompetanse, så ta kontakt med Sami Klinikka. Jeg skal avslutte denne presentasjonen min nå. Og så skal jeg snakke om en annen ting. Tida gikk fortere enn jeg hadde trodd. Men det skjer mye fint. Og vi skal avslutte med noe som har gjort meg noe veldig godt. På samisk så bruker vi å si vaimogela, altså det hjertespråket. Men det jeg skal vise dere nå,
Det gjør noe med mo vaimo, mitt hjerte. Unn gjør også utrolig mye flott. I forrige uke så slapp de en film i forhold til sitt arbeid i henhold til denne rapporten. Jeg er utrolig stolt over alle mine kollegaer som jeg har i hele Helse Nord, og alle de jeg jobber med, for at de gjør en fantastisk jobb. Kultur og frivillighet på UNN har laget en film. De har utrolig dedikerte folk som virkelig brenner for dette temaet. Jeg håper dere får like stor glede av denne filmen som jeg. Og med dette så takker jeg for meg. Hjertelig velkommen. Årets båtinn i forbindelse med Gjellavakko, altså samisk språkuke. Jeg skammer meg over at ikke jeg var liksom, jeg følte meg ikke samisk nok. Jeg var ikke norsk nok, og jeg visste ikke hva jeg var. Og det har vært veldig sårt for meg, og veldig trasig. Men jeg har tenkt at nei, dersken også, at jeg skal være den jeg er. Og jeg snakker med det språket jeg har den dialekten jeg har, og jeg er stolt av det. Og derfor skrev jeg denne sangen her, Linda Gjella, en kjærlighetssang til mitt morsmål. Nyalga wada bures chokes yeraides Sono wache pasas I dar bas bala go wa Jeg tror det altså, nøkkelen til at folk skal bli trygge, og at man selv også skal bli trygge i seg selv, det jo bare å snakke. Mm. Bare. Ja. Det kjempeenkelt. Enkelt. Fasit. Ja. Nei, men det jo åpenhet og snakke i lag og være sammen. Mm, vet du det? Ja. Jeg heter Inger-Lise Ebeltoft, og jeg jobber til daglig i kultur og frivillighet her på UNN i Tromsø. Siden våren 2021 så har jeg jobbet med et regionalt arbeid til drift av Helse Nord, hvor vi skal sikre en likeverdig helsetjeneste til den samiske befolkningen. Samiske pasienter og deres familie skal møte et helsevesen som har kompetanse på samisk språk, kultur og historie. Man skal føle seg trygg i møte med UNN. Jeg tenker med kulturformidling så når du absolutt alle. Og det utrolig viktig å nå dem i hjertet, og det synes jeg at Agnete gjorde med sin konsert. Noen ganger så er det litt sånn et dårlig minne av at han har vært på sykehuset så mange ganger, og så når jeg da for å vite liksom at toalettet kommer, så blir det liksom sånn at nå har jeg litt sånn bedre minner av sykehuset. Hei, jeg heter Lisa, og jeg en av mange samiske ansatte på UNN, kamuflert i hvite kleder. Vi snakker for lite om språklede, og på samisk lyder det vakkert om man sier gjela illo. Ores. Mun on malle häntärä ja mun on kuitenkin se, että mun vaikka saamien tulokkaan tappi ynnäs, saamien pasienteille. Fantastisk. Ja, det var skikkelig fint. De har rett og slett spilt for pasienter på Åsgård. Mm-hmm. Det kom masse, masse folk. Ja, det var jo fullstappet. Det var skikkelig fint. Og jeg synes hele turnéen har vært skikkelig fin. Jeg skal innrømme å si det at jeg har vært super nervøs. For det liksom sånn intime settinger. Og, men det har vært veldig, veldig fint å sitte igjen med en så god følelse. Og det er en sånn fin måte å på en måte markere Gjellavakko. En sånn super, gjør det med kultur også. Mm. Synes jeg er kjempefint. Enig. Ja.
tusen takk til Tone Kristin Kjær. Et veldig flott foredrag. Jeg sitter igjen med veldig mange refleksjoner etter det. Det er et utrolig viktig tema hun tar opp, og som vi må fortsette å få påfyll av kunnskap og kompetanse og fortsette å holde fokus på.